Jingle bell time, it's a swell time. God morgen. Å, fy faen, det er en grunn til at jeg ikke kan ha 8-4 jobber. Kommer jeg faen ikke opp, eller? Jeg la meg så tidlig i går. Sånn 10-11, eller hva faen det ble til. Men allikevel så våkna jeg 11:30 og var helt uthvilt. Jeg liker å lage meg mat. Og så satt jeg og så på 13 Reasons Why. Satt jeg oppe til 3, og så sovnet jeg rundt 3:30. Å, herregud. Det som skjer nå er at jeg må bare kjappe meg og pusse tennene og greie det her, eller fikse dette på noe vis. Og så må jeg finne meg noe mat, om jeg skal ta med mat hjemmefra, eller om jeg skal kjøpe mat på veien. Jeg begynner å bli så dårlig nå. Jeg vet ikke om dere hører det på stemmen, men det gjør dere sikkert. Det ser ut som en mann, for faen. Ja, det er det som skjer. Jeg må i hvert fall kjappe meg, for jeg skal være på Nydalen 9:00. Og så stikker vi og ser Star Wars 10:00. Og jeg er så jævlig spent, fordi jeg skal se den filmen i Oslos beste kino, Colosseum. Altså, Colosseum ser ut som en sånn svær kuppel. Og i taket så får du liksom effekter fra filmen, sånn som romskipene og... Og det er så jævlig kul, for det blir at du kommer inn i et Star Wars-univers. Og de har sånn med de aller fleste filmer, men når det liksom er Star Wars verdenspremiere, så blir det på en måte noe annet da. Så det er så kult, jeg gleder meg. Og den er ferdig sånn 12:30 cirka. Og da skal jeg hjem. Kanskje jeg skal spise litt med Markus først, og så skal jeg hjem. Redigere vloggen fra i går. Og så skal jeg tilbake til Nordic på juleverksted! Åh, det blir koselig. Det håper jeg. Vi får masse gløgg. Ja, nå må jeg slutte å snakke. Nå må jeg bare fikse meg. Åh, fy faen. Åh, støgg. Faktisk tidlig ute til et møte på Nordic. Det er jeg aldri tidlig ute til et møte på Nordic. Så jeg rakk Coop Mega. Yes! Her er den dyre salaten som jeg alltid pleier å kjøpe. Den skal jeg faen ikke gjøre nå. Når man har god tid på morgenen, så rekker man å kjøpe seg salat. Dette er en sånn der fun fact til meg. Jeg kjøper, altså jeg elsker den salaten her, men jeg tar ut 50% av salatbladene, fordi det er for mye salatblader. Det ser til og med ut som jeg har kommet før alle som er her. Så til jeg aldri har vært på Nordic, for å si det sånn. Jeg tenkte jeg skulle vise dere hva jeg gjorde med salaten. Jeg kom før deg! Yeah! Fy søren, det er bra jobba. Jeg tålt ut nå, ass. Hendene mine bare isa fast. Så mye sitter jeg med. Det ble litt forsinkelser i møtet, så jeg fikk bare vært med i sånn et kvarter. Men det får bare være... Hallo, jeg blogger! Så i hvert fall, nå så er jeg på vei til banen. Vi stikker til Majorstua. Jeg er klar for Star Wars, oh my god! Det var litt gøy, fordi når jeg satt ved bordet der, så var jeg veldig sånn, woohoo! Og så er jeg bare, yay! Og så, og så sier Marte, jeg liker morgen, eller? Det er veldig, det der er ikke personen jeg har sett før. Jeg vet ikke hvorfor jeg er så kvikk nå, det er sikkert fordi jeg er så jævlig trøtt. Star Wars! Er du klar? Ja! Hva er høy forventninger? Jeg gleder meg. Jeg har jævlig høy forventninger. Og så du den der videoen jeg delte på Facebook? Nei, jeg har ikke sett en dritt. Nei. Jeg bare er med deg. For der var det 3-4 ungdommer som fikk vist hvordan... Fordi Colosseum, det som er så... Altså, Colosseum for det første er jo den beste kinoen i hele Norge. Ja. Fordi altså, de også har det her taket. Ja, riktig. Så du får en sånn følelse av at du er inne i filmen. Ah, men er det sånn 4D? Nei, det er 3D. Ok, greit. Så jeg kjøper bare brillene, eller sånn. Ja, men det er ikke sånn at det er effekter og smell og røyk og... Nei. Nei, ok, greit. Men
Det er liksom, du ser liksom roms... Altså når de spiller inn i rommet, ja. Så blir det også rommet over deg. Altså det ser ut som du er ja, inne i. Ja, riktig. Altså vi er liksom i stedet, kanskje. Ja, greit. Så det er kort å bli helt vilt. Men du har billetter og alt sånt, ikke sant? Jeg har det på mobilen, ja. Ja, bra. Nei, faen nei. Se her da, party også. Vi må kjøpe popcorn og sånt da. Ja, jeg har 50 kroner. Men jeg kan kjøpe. Nei. Ja. Ja, det blir bra. Men vi må kjøpe oss... Vi må kjøpe oss litt godis. Ja. Jeg mener at dette den beste kinosalen, så da. Der liksom... Og så ser dere taket. Altså, fy faen. Ja, Markus. Nå starter vi snart. Ja. For man ser jo ikke en dritt, da. Markus sitter og spiser opp alle popcornene. Jeg synes det så kult fordi det sitter folk i salen her med sånne lasersverd. Altså, fy faen. For en film! Ok, jeg skal ikke røpe en dritt. Men gleder dere. Det er, tror jeg, den beste Star Wars-filmen av de siste som jeg har sett. Jeg er veldig fan av de aller, aller første. Shit, ass. Og det var så magisk, fordi når vi kom inn, så var det liksom, dere så jo det her taket, det var så jævlig rått. Og så kom det inn en mann rett før filmen begynte å bare skulle introdusere den, og så var det en gutt som hadde stått i kø den 9. eller 10. oktober da, når billettene ble sluppet, så var det en gutt som sov fra natt til 9. Han kom i sånn 3-4-tiden om natta til 10. oktober, og satt i en stol utenfor kinoen for å kjøpe de første billettene. Så han kom ned, og det var liksom, ja, hvorfor gjorde du det, og bla bla bla. Det var så... Det var helt magisk, og alle som jobbet på hele kinoen var utkledd som Leia og Vader, og... Åh, det var så kult, fy faen! Så det er... Åh, for en opplevelse. Det var helt fantastisk. Nå ble jeg enda mer fan enn det er. Åh, fy faen, jeg fikk frysninger sånn 3-4 ganger under filmen. Der det bare ryste til i hele kroppen, og den var... Det var mye morsomheter i filmen. Jeg lo mye, og det synes jeg det er gøy. Så det er... Åh, det var fantastisk. Ja, nå så er det klokka 1 eller noe, så jeg må egentlig... Jeg har ikke dårlig tid på å redigere, men faen, jeg er litt sulten. Men jeg er nødt til å redigere, fordi klokka 6 så skal jeg tilbake igjen på Nordic for å... dra på juleverksted. Så spurte Martha om jeg hadde noen ideer. Marianne, kan vi lage julegenser? Det hadde vært så hyggelig. Så jeg håper at de fikser det. Nå skal jeg ta meg noen bukser her, for den er så jævlig stram. Jeg hater bukser som ikke har sånn der stretch, og det har ikke den her. Og så får jeg ikke av en dritt med neglene. Åh! Neste uke, både på mandag og på tirsdag, så skal jeg fikse vippene og neglene mine. Og så en dag denne uka her, skal jeg ta tattis. Ah! Jeg gleder meg, det kommer jo live på Snapchat, så hvis dere ikke følger meg på Snap, så kan dere gjøre det. Der kan dere følge meg, sånn at dere kan se hva som skjer under tattisen. Åh, jeg gidder ikke lage mat. Jeg går og driter, jeg. Og så redigerer jeg litt, og så snakkes vi igjen. Ja, da har jeg redigert videoen for i dag, og sovet i 30 min. Og det var kjempedigg, men jeg har jo lært meg det at powernaps skal bare være i 15 min, egentlig. Så jeg er jo drittrøtt nå. Men nå skal jeg jo på Nordic, så jeg bare lurer på om jeg skal stikke innom Narvesen på T-banestasjonen og kjøpe meg en burn. Og en pølse. Men jeg kommer til å prøve å ikke vlogge så veldig mye akkurat nå. Fordi jeg har lyst til å leke meg litt med kamera. For jeg skal ta med meg det nye kamera. Så jeg kommer til å leke meg litt med det. Liksom prøve å få til litt sånne fine bilder og sånt. Så får vi se.
på feil vei til Brighton. What's this wrong time to rock the night away? Jingle bell time, it's a swell time. Da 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 da. Hva er det? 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 Åh, deilig jorden! Ok, jeg prøver å vlogge med deg her. Det er ikke så lett, for det er jævlig tungt. Nå så er jeg på vei hjem. Det endte opp med at Pia Did og Marte og Maria satt og hadde livestream med den prompegreia. Så tenkte jeg bare, ok, nå tokker jeg for meg. Jeg må hjem og redigere den vloggen her og sånn. Men herregud, jeg har kost meg. Men jeg håper virkelig at dere syns at det kameraet her har gjort en forskjell. Jeg har prøvd så godt jeg kan å lage stemning. Han glanna på meg. Hvis jeg er redd av sånn, følger han etter. Han lager det. Men jeg er vektig imponert, altså. Nei, men jeg har kost meg helt sinnssykt mye. Og det dere så på i sted, det der greiene når vi sto ved bordet der, så kan hende at jeg kommer ut på Nordic sin kanal. Jeg vet ikke helt når, da, men det kan hende. Så det, nå skal jeg bare ta banen hjem. Så skal jeg jobbe igjen. Hei, Felix. Jeg tenker egentlig at jeg skal stikke og legge meg, fordi jeg er jævlig trøtt. Jeg har sittet og redigert hele vloggen som dere har sett nå, og jeg så det at det var veldig kornete når jeg filmet inne. Så jeg håper at det blir litt bedre når jeg skal filme ute og sånn. Og når jeg bruker studiolamper så blir det jo ganske bra lys, så da kommer det jo ikke til å bli kornete. Men ISO-en må høyes opp når man skal filme inn i mørket, det er derfor det er såpass kornete. Men jeg vet at hvis jeg hadde filmet med den originale linsa, da, eller objektivet, så hadde det blitt mye mer kornete. Så nei, det blir spennende. Jeg synes det var sykt å leke meg med kamera. Jeg håper dere setter pris på det og prøver å få dere litt julestemning. Jeg tenkte i hvert fall at jeg skulle legge meg, men før jeg gjør det, så tenkte jeg å svare på en dagens spørsmål. Og da velger jeg å svare på et spørsmål som er 6 dager siden faktisk, men det er et ganske greit spørsmål. Og det er fra Martin Holmgren, og han lurer på hvor ofte jeg har kontakt med Inger, hun heter Ingunn, og Tor Olav. Og jeg har faktisk ikke så ofte kontakt med de som det jeg skulle ønske jeg hadde. Og når jeg flyttet fra dem, så trodde jeg at jeg kom til å trenge de mye mer enn hva det har blitt til, da. Så jeg er egentlig ganske, jeg vet ikke om jeg ikke har kontakt med de fordi jeg føler at jeg vil klare ting selv, eller så har jeg også kommet inn i den fasen hvor jeg ikke har lyst til å snakke med noen. Fordi at jeg ikke gidder det der å skrive, vente på svar, bla bla bla. Jeg vet ikke helt hva det kommer av, men det har vært sånn en stund at jeg på en måte ikke gidder å fortelle folk hvordan jeg har det. Tor Olav har jeg jo på Snapchat, så han skriver jo av og til, og vi snapper litt sånn, men Ingunn snakker jeg faktisk nesten aldri med lenger, og det er ganske trist. Men det var dagens vlogg, dere. I morgen så skal jeg, har jeg ikke så mye planer, jeg skal besøke regnskapsføreren min, i hvert fall, i 16:30. Etter det er jeg litt usikker. Jeg lurer på om jeg skal ta en julevask og vaske gulv og vegger og tak i det. Faen ikke, for jeg har ikke noe. Og på fredag, dere, altså i morgen for dere, så skal jeg ta tatovering. Oh my god. Jeg gleder meg. Husk å følge meg på Snapchat og på Instagram, og snakkes igjen i morgen. Love you.